Vi har utviklet Jeger-appen for å gjøre det enklere å bestå jegerprøven. I appen kan du øve på oppgaver lik den ekte jegerprøven. Og forklaringer lærer deg hvorfor noe er rett eller galt. Artsoversikt og artsprøve lærer deg om jaktbare arter. Og appen varsler deg når du kan nok for å bestå. Jegerappen ble lansert for litt over et år siden. Og så langt har den hjulpet ca. 22 000 personer å bestå jegerprøven. Betaler du én gang for appen, får du tilgang for alltid.